Det er kjempetungt å være på skolen, og det gjør så vondt å si det. For alle klarer jo å gå på skolen. Jeg vil tørre å si at jeg er sliten, at jeg er lei. Jeg sliter med å henge med på skolen, og jeg jobber så hardt for å bare stå opp av senga. Alle tankene tar overhånd over kroppen min. Jeg klarer ikke være glad lenger. Jeg har bare lyst til å la tårene renne. Jeg er lei av å måtte ta meg sammen og late som om det går bra. Alle tankene blir for mye for ett hode. Jeg er bare 14 år. Hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny Løvetann Barna. Jeg beklager at det har tatt over 3 uker før neste video kom, men det krever litt av meg å lage disse videoene, og jeg har vært i en veldig bra form, så jeg har vært veldig redd for at jeg skulle bli dratt såpass ned av å høre på disse historiene, og jeg vil bruke ordentlig god tid på å lage de. Så derfor så har det tatt såpass lang tid. Jeg vil veldig gjerne prøve å få til Løvetannbarna så ofte som mulig, fordi det er ganske mange historier som blir sendt inn daglig faktisk. Hvis du føler deg tøff og modig og har lyst til at jeg skal lese opp din historie, så gjerne send meg den på mail. Du blir holdt 100% anonym, så det er ingenting å være redd for. Hvis det blir skrevet navn, så kommer jeg ikke til å nevne navn, og sånn og sånn. Hvis du er ny på kanalen, eller dette er den første Løvetannbarna-videoen du ser, så anbefaler jeg deg gjerne å sjekke ut Løvetannbarna 1, hvor jeg forteller hva denne serien her handler om. Men jeg tenker egentlig at vi bare kan snurre i gang. Hei. Jeg så det du la ut på Snapchat, og tenkte jeg skulle dele min historie, selv om jeg ikke vet helt om den passer inn her. Ungdomsskolen var noen veldig tøffe år for meg. Både min mor og min far har bipolare lidelser, og har alltid vært veldig dårlige. Selv om de var dårlige, så bodde jeg hjemme hos de, og det gjør jeg fortsatt. Sammen med min lillesøster på 10, og lillebror på 13. Alle som ikke kjente oss så godt, trodde vel at vi var en helt vanlig, normal familie. Men de hadde ingen anelse om hva som egentlig foregikk. Jeg er ganske overvektig og sliter med selvbildet. Jeg gikk hver dag og rakka ned og tenkte på hva jeg kunne gjøre for å bli tynnere. Samtidig som jeg måtte gjøre ganske mye hjemme, fordi mamma og pappa var syk. Dette slet veldig mye på meg. I januar 2019 så skjedde det noe som jeg aldri trodde kom til å skje. Pappa ble manisk, eller psykotisk da, som du også kan kalle det for. Jeg gikk i 10. klasse og hadde fulgt opp med lekser og så videre på skolen. En dag når jeg kom hjem, så virket ting bare annerledes. Han begynte å snakke om at alle skulle redde verden og hvordan han skulle gjøre det. Han snakket i flere timer og jeg var nødt til å høre på. Dette foregikk i flere dager, fra mandag til lørdag. Han hadde disse dagene snakket med oss alle. Men det gikk mest utover meg. Jeg fortalte han at nå må han skjerpe seg, fordi dette er ikke rett. Han hørte selvfølgelig ikke etter. Han snakket om masse rart. Fortalte oss alle at han flere ganger hadde prøvd å ta sitt eget liv. Den ene gangen var for bare noen år siden. Jeg ble sint, og jeg ble lei meg fordi han fortalte det til søsknene mine. Lørdagen var mamma så sliten og dårlig at vi dro til bestemor og bestefar som bor rett ved oss. Jeg ville egentlig ikke dra, fordi jeg var redd for at pappa skulle ta livet sitt. Sent på lørdagskveld ble det bråk igjen. Pappa hadde gått oppover til bestemor og bestefar fordi han ville snakke med oss. Han var sint. Jeg var redd for han. Han snakket, og jeg var imot han, og sa at det ikke var rett. Og han da måtte ringe politiet så de fikk ta meg. Det kom 2 politibiler og 4 politimenn. De skjønte med en gang at det var noe galt med pappa. Han ble tvunget inn i politibilen, og så ble han tvangsinnlagt på psykiatrisk avdeling. Flere måneder gikk uten at jeg hadde kontakt med han. Søsknene mine og mamma snakket med han som om ingenting hadde skjedd, men jeg ville ikke ha noe med han å gjøre. Til slutt så måtte jeg snakke med han. Barnevernet tvang meg til det. Jeg gråt hele den dagen og var kjempenervøs. Møtet med han gikk egentlig greit, og jeg gråt heldigvis ikke. Nå er det 1,5 år siden, og han har vært frisk siden han var innlagt i 2019. Vi har et bra forhold til hverandre nå, og alt er greit. Når det kommer til kroppen min, så har jeg klart å akseptere den for hvordan den er, og jeg har innsett at folk liker meg uansett, ikke for hvordan jeg ser ut, men for hvordan jeg er som person. Jeg innså nå at denne historien kanskje ikke passer til det du snakket om, men hvis du vil ha den med, så kan du det. Kjære fantastiske deg, tusen hjertelig takk for at du delte historien din. Det setter jeg veldig pris på, og den passer inn. Ikke tenk på det. Jeg synes det er kjempevondt å høre at du ble fratatt barndommen din på den måten. At du følte et visst ansvar for dine foreldre. Noe man ikke skal når man er så ung. Jeg vil nok kanskje tørre å påstå at
dette her har gjort deg litt mer moden, litt mer voksen. Noe som kan være både positivt og negativt. Jeg vet ikke nå hvilken alder du er, men du høres fremdeles ung ut, siden du bor hjemme. Jeg selv følte jo at jeg tok litt ansvar for min mamma, som også slet litt, og jeg har klart meg. Kjempefint, er ikke det. Men det er litt farlig å føle på det ansvaret som man gjør, og jeg håper at hvis dette skjer igjen, at du får den hjelpen du trenger. Men tusen hjertelig takk for at du valgte å dele historien din. Jeg er stolt av deg. Klem. Jeg er en dame på 28 år, har hatt to store ting i barndommen som ikke har vært så lett. 1. Jeg ble utredet for dysleksi når jeg gikk i 7. klasse. I tiden før dette husker jeg at jeg ble mye mobba for lesinga mi, men også for hvordan jeg skrev ting og uttalte ting. Dette resulterte selvfølgelig i at jeg ikke turte å lese høyt for klassen. Generelt sett, ta opp hånda for å si noe. Dette var da med meg gjennom hele ungdomsskolen og videregående. Ble mer og mer redd for å si noe i sosiale settinger generelt, og var for det meste hjemme eller med de få vennene jeg hadde på fritiden. Det er jo ikke lett når hele klassen ler når du leser eller sier noe foran klassen. Det var så vidt jeg orket å være på skolen, men jeg kom meg gjennom dagene og sto i alle fag. Siden jeg ikke turte å si noe i timene, var muntlig karakteren lave. Men jeg gikk 2 år på folkehøyskole, som gradvis fikk meg ut av denne redselen. Den sosiale angsten ligger fortsatt litt i meg, men er mye bedre nå i forhold til for 10-15 år siden. Det er bare å tørre å eksponere seg for det man er redd for. Det har vært min nøkkel til å få det bedre. Jeg ble så varm og glad inni meg. Hun skriver videre. Ting nummer 2. Jeg har en bror som er psykisk utviklingshemmed og har ADHD. Det har jo vært utfordrende nok i seg selv, og spesielt når han ble eldre, og det ble mer og mer utagering. Det i seg selv gikk egentlig veldig fint, men har da 2 foreldre som ikke helt skjønner sosiale antenner og oppdragelse. På grunn av min bror så har jeg ikke fått noe særlig til oppmerksomhet eller kjærlighet gjennom hele barndommen. Det sekundet han flytta i et bofellesskap så sa de «Nå har vi mer tid og energi til å gi deg oppmerksomhet og kjærlighet. Jeg klarer ikke den dag i dag å ta det til meg, for jeg føler det er for sent. Jeg har også opplevd flere ganger å ikke fått lov til å komme og hjelpe, for de har ment at jeg ikke takler det. Jeg har også opplevd å få kjeft for absolutt alt jeg har gjort. Alt fra at jeg ikke klarte å lære meg å lese før slutten av 2. klasse, 1 år etter alle andre, til å ha buksa ned i sokkene som var populært på ungdomsskolen. Det å føle på at jeg ikke klarer å prestere hjemme heller, har selvfølgelig vært tungt. Jeg har nok klart å kravle meg på skolen, eller være hos venner, fordi det har vært en flukt fra å være hjemme. Den dag i dag så klarer jeg fortsatt ikke dra hjem over lengre tid. Jeg bor nå i Bergen, men har hele familien min i, ja, det er et lite sted, så jeg vil ikke si det. Jeg blir rett og slett bare dratt mer ned i grøfta med foreldrene mine, og får mer energi av å være hjemme i Bergen, en helg uten foreldrene. Jeg har nok ikke vært hjemme siden mai, fordi jeg ikke orker å ha så mye kontakt. Tenker nå det er lurest. Jeg skal til og med feire jul alene i år, fordi jeg ikke orker å få enda en jul ødelagt. Ja, det er mye krangling og kjefting hele året, men det blir 10 ganger verre i julen. Jeg skal vel og merke jobbe jula i år, og har sagt til sjefen at jeg heller vil være på jobb framfor å dra hjem. Jeg har det bedre med meg selv nå det siste halvåret. Bedre enn resten av livet mitt. Dette var sikkert litt rotete, men det er bare å spørre om du lurer på noe. Masse lykke til med serien, og håper at alle historiene du får inn kan hjelpe dagens unge som sliter psykisk. Jeg ble veldig lei meg når du skrev at foreldrene dine hadde sagt at nå blir mer tid og energi til å gi deg omsorg og kjærlighet og oppmerksomhet og sånn. Og at du ikke føler for å takke ja til det. Og det kan jeg forstå at du tenker og føler på, fordi det blir som en liten protest som jeg tror at du egentlig ble litt glad for å høre det, men du vil ikke vise at du ble litt glad for å høre det, fordi det blir en slags protest mot at nei, dette er ikke greit. Jeg vil ikke ha den kjærligheten fra dere nå, restkjærlighetene deres vil ikke jeg ha. Og det er veldig vondt å stå i et sånt dilemma, fordi du vil ha kjærligheten, men du vil ikke vise at du vil ha den, på en måte. Nå skal ikke jeg anta at det er sånn, men jeg har en liten følelse på det. Hei Nelly. Jeg har fulgt deg i noen år og synes du gjør en flott jobb med det du gjør rundt dem, med å sette lys på det med unge og psykisk helse. Og alt det morsomme du gjør. Jeg vil gjerne sende deg min historie når det gjelder depresjon. Jeg er nå en dame på 36 år, men som 11-åring så mistet jeg pappaen min brått og uventet. Jeg var fortsatt ung, men jeg var pappa-jente.
Men jeg hadde mamma, mormor og gode venner. Dette var i 1996. 2001 mistet jeg min beste venn i en tragisk bilulykke. Året etter, 3 måneder etter, min 18-årsdag, så døde mamma av kreft. 2 år senere døde min flotte stefar av kreft. Så der satt jeg foreldreløs. Alene. Det som jeg syns har vært skummelt, er at jeg ikke fikk riktig oppfølging når alt dette skjedde. Ikke noen å snakke med, bortsett fra mormor, som var helt fantastisk, frem til hun også ble borte i 2015. Men alle disse årene som dette begeret fylte seg opp, så renner det over når man har vært sterk altfor lenge, og heller ikke fått riktig hjelp i tide. Så alt dette har forårsaket sosial angst og depresjon. Og jeg har alltid vært sosial og en positiv person. Så jeg har et genuint ønske om at man skal få tidlig hjelp når det gjelder alle traumene man går igjennom, tør å spørre om hvordan man virkelig har det, og tåle å få et svart, ordentlig og ærlig svar tilbake. For kanskje den som spør har det på samme måte, eller kan støtte. Jeg har en flott liten familie som jeg setter utrolig pris på. Jeg har tøffe dager, men det blir bedre med åra, og man får bearbeidet det, alle traumene. Og så er det lov å ha det dritt. Man må bare ikke la dritten styre livet ditt. Men det tar tid å overbevise seg selv. Akkurat som unger må smake på en ting 17 ganger før man liker det. Sånn er det med oss også. Bare en selv som kan snu tankene. Man trenger bare riktig verktøy for å klare det. Fortsett med det du gjør, og jeg gleder meg til hver video du legger ut. Du er en inspirasjon for både unge og en gammel dame sånn som meg. Varm stå-på-klem. Alt jeg har så lyst til, kjære deg, er å hoppe gjennom dataskjermen og gi deg en skikkelig god klem. Tenk å miste alle menneskene i livet ditt som betyr mest for deg, og som står deg aller nærmest. Selvfølgelig får man jo problemer med seg selv på grunn av dette, men at man er alene da, og bare klarer å kjempe seg gjennom denne tykke tåka, og komme seg opp og gjøre noe med livet sitt videre. Du er virkelig en inspirasjon, og du inspirerer meg veldig med det du skriver. Og du er absolutt ikke gammel, du er bare 8 år eldre enn meg. Jeg kjente at jeg ble litt glad i deg, egentlig. Takk for at du delte historien din. Klem. Hei. Jeg så innlegget ditt på Snapchat angående psykisk helse. Jeg er en 18 år gammel jente fra Telemark. Jeg har opplevd mye voldtekt fra flere gutter opp gjennom livet. Det startet på ungdomsskolen i 8. klasse, tror jeg det var, siden det var ganske tidlig. Jeg fikk følelse for en gutt som gikk i 10. Vi begynte å snakke sammen på Snap, og så dum som jeg var, så trodde jeg at han fikk følelser også. Det stemte ikke. Det endte opp med at han inviterte meg hjem flere ganger. Og grunnen til det var at han ville ha sex. Noe jeg ikke skjønte på den tiden. Jeg var smart nok og ikke dro, siden jeg var såpass ung og foreldrene mine hadde begynt å lure. Det endte med at han tvang meg til å sende nudes, som jeg da selvfølgelig gjorde. Etter det så blokkerte han meg, og hele guttegjengen fikk se bildene. Noen måneder senere fikk jeg følelser for en annen gutt. Han var 4 til 5 år eldre enn meg, men jeg tror han likte meg på samme måten tilbake, siden han virket så søt. Vi ble sammen, og han spurte om nudes. Etter at han hadde fått det, blokkerte han meg, og han snakket aldri med meg igjen. Senere i 9. klasse ble jeg sammen med en annen. Han var 2 år eldre enn meg. Alt startet som i et eventyr. Han virket fantastisk og kjempesnill. Et halvt år senere var han lei av å være jomfru, noe han hadde løyet om hele tiden. Han spurte meg flere ganger om å ha sex. Jeg nekta siden jeg kun var 14 år, og jeg var langt ifra klar. Flere ganger fikk han ikke viljen sin, og han blokkerte meg da han ble sur for å så stikke ut med venner og ikke svare meg på flere dager. Og han skulle liksom være kjæresten min. Et år senere skjedde det verste jeg har opplevd. Han ville prøve igjen, og jeg nekta som vanlig. I det øyeblikket ble han rasende og gadd ikke mer av det tullet mitt. Han dro ned buksene mine så hardt at jeg fikk kloremerker på hoftene. De arrene er der enda. Jeg var sammen med denne fyren i 2 år og 2 måneder. Selv etter denne hendelsen. Jeg var redd for at han skulle forfølge meg eller gjøre noe dumt, så jeg var redd for å gjøre det slutt. Helt frem til den nåværende kjæresten min ville møte meg, og vi begynte å holde på. Andre dagen vi holdt på, slo jeg opp med eksen min uten å nøle. Jeg fant han jeg ville være sammen med, og kjæresten min støttet meg gjennom hele prosessen. Eksen har kommet med et par trusler mot kjæresten min, men har aldri tatt kontakt siden. Nå i november feirer jeg og kjæresten min 2 år sammen, og vi kunne ikke hatt det bedre. Det jeg syns er veldig kult med deg, er at til tross for bare negative hendelser med gutter, så har du ikke gitt opp kjærligheten, og det beundrer jeg deg veldig for. Da min forrige eks var utro, så tok det meg nesten, ja, mellom 3 til 4 år før jeg turte å gå inn i et forhold med kjæresten min som jeg har nå. Og det er rett og slett
Ikke fordi at jeg aldri fant noen som kanskje kunne være noe for meg, men det var bare et eller annet i meg som sa stopp når ting begynte å bli seriøst, og det var fordi at jeg var livredd for å bli, ja, heartbroken da. Nå så er jeg veldig takknemlig for det, fordi kjæresten min er det beste som har skjedd meg, og jeg er veldig glad for at du også nå endelig har funnet en snill fyr som tar vare på deg. Det fortjener du, nå kan du slappe av, nyte kjærligheten. Tusen hjertelig takk for at du delte historien din med meg. Jeg tenker at jeg tar en siste historie. Hei, jeg heter bla bla bla, jeg er 14 år. Jeg så du skulle lage en serie. Jeg er ikke voksen, men jeg ville dele min historie uansett. Jeg tror alt startet i 2. til 3. klasse. Jeg har alltid vært veldig stille og genert. Mamma tror jeg er høysensitiv. Mamma måtte være med meg ned etter inngangen for å dytte meg inn døren. Jeg husker ikke helt hvorfor, men læreren dro meg ifra mamma. Jeg husker ikke hvorfor det var sånn, men jeg hatet skolen. Jeg følte meg så liten og annerledes. Jeg har aldri følt at jeg passet inn i noe unntatt familien min. Familien har vært det viktigste for meg hele livet. De er der for meg uansett hva. Jeg har prøvd håndball i noen år. Jeg var mest med fordi alle her jeg bor skal jo gå på idrett. Jeg visste at folk snakket stygt om meg. Jeg hørte det. Jeg fikk lapper, og folk sto og sa at de ikke likte meg. De utestengte meg, og lærerne så det. De gjorde ikke noe som helst med det. Når jeg gikk i 5., begynte jeg å slite med å konsentrere meg. Jeg ble mer og mer sliten. Jeg prøvde å skjule det, fordi jeg ikke kunne bli sett på som svak. Jeg fikk en skikkelig ubehagelig følelse når jeg var i håndballhallen. Jeg ble kvalm og svimmel. Jeg skalv og hadde en skikkelig ubehagelig følelse. Jeg tror den kom av alle stygge kommentarene som jeg fikk i gymmen. Noen sukket når de kom på lag med meg. Det var en gang en jente som sa hun sprang raskere enn meg, selv om hun hadde brekt et ribbein. Hun visste ikke at jeg sto rett bak henne. Jeg sa ifra om at jeg ikke følte meg bra, men det eneste jeg fikk høre var at jeg måtte prøve litt lenger. En gang gikk det så langt at jeg sprang på do og trodde jeg skulle kaste opp. Jeg sa ifra hver gymtime, for det føltes som jeg holdt på å dø. Det var så jævlig vondt i hele kroppen. Læreren ville ikke tro meg. Jeg fant ut av at det var et panikkanfall jeg hadde fått. Noen ganger skulket jeg, eller latet som at jeg var syk. Jeg ville ikke kjenne den vonde følelsen igjen. Jeg skalv, jeg var kvalm, sliten, og jeg hadde vondt i hele kroppen i flere timer etter gymmen. Jeg sliter også med de muntlige fagene på skolen. Jeg får det ikke til. Jeg får den samme ekle følelsen som i hallen. Det gikk lang tid før jeg fortalte noen om det. Jeg var så redd at noen ikke skulle tro meg. Jeg var redd for å vise at jeg var sliten. Jeg vil være glad. Jeg vil klare å gjøre ting. Men det er tungt å stå opp av senga. Det er tungt å spise mat. Så noen ganger dropper jeg mat. Det er kjempetungt å være på skolen, og det gjør så vondt å si det. For alle klarer jo å gå på skolen. Jeg vil tørre å si at jeg er sliten, at jeg er lei. Jeg sliter med å henge med på skolen, og jeg jobber så hardt for å bare stå opp av senga. Jeg kunne ønske skolen hadde visst hvor mye energi det krever bare av å komme seg på skolen. Noen ganger er det så tungt å konsentrere seg at jeg bare har lyst til å komme bort. Jeg har bare lyst til å la tårene renne. Jeg er lei av å måtte ta meg sammen og late som om det går bra. Jeg skulle ønske lærerne så hvor mye jeg jobber med meg selv, selv om det ikke ser sånn ut. Farmor døde for 2 år siden. Pappa ble deprimert. Han drakk seg full noen ganger. Jeg var redd for hva han kom til å gjøre. Det var vondt å se han syk. Han sov mye og var en helt annen versjon av seg selv. Det var så vondt å ha en pappa som var syk og ikke snakke om det til noen. Jeg var så redd for å skuffe han. Jeg gråt ikke i begravelsen hennes, fordi jeg ikke ville vise til pappa at jeg var lei meg. Jeg ville trøste han. Noen fortalte meg at jeg ikke måtte tenke så mye på farmor. Hun er jo død, men farmor er det mest fantastiske mennesket jeg har møtt, og det å leve resten av livet uten henne virker helt umulig. I høst slash vinter ble pappa syk igjen. Han drakk seg full. Han sa at han skulle kaste oss ut. Mamma måtte på jobb neste morgen, så jeg var hjemme for meg selv. Jeg visste ikke hva som hadde skjedd den natta, men han kom ned. Han hadde sovnet i dusjen. Jeg sa at han fikk legge seg og sove. Jeg dro til søsteren min. Senere fikk jeg vite at han ville ta livet sitt for 1 år siden. Jeg har 2 søstre. Begge har barn, og hun ene har en kjæreste som sliter veldig mye psykisk. Han har 2 døtre, og moren har ikke foreldreansvar. Men allikevel er ungen hos moren etter at han ble innlagt i påsken. Moren og han har vært i en rettsak, og moren mistet foreldreansvaret. Han klikket igjen for en liten stund siden. Da flyttet søsteren min og hennes eneste datter inn hos oss en liten stund. Alle tankene blir for mye for 1 hode. Jeg er bare 14 år. Jeg tenker på alt hele tiden, og folk forteller meg at jeg må prøve å glemme. Men alt sitter som dype arr i sjelen min. Før ble jeg veldig ofte sint og sur på pappa. Jeg vet ikke hvorfor, men det bare var sånn. Noen ganger lurer jeg på om jeg er deprimert. Jeg har vært veldig lei meg og sliten i sikkert 2 år. Alle tankene tar overhånd over kroppen min. Jeg klarer ikke være glad lenger. Kroppen sier stopp, og det er vanskelig å ha samme hverdag som før. Det er noen øyeblikk jeg kan ha latterkrampe, så det gjør vondt i magen. Men den vonde følelsen tar alltid overhånd til slutt. Jeg sliter med å komme meg opp og se det lyse i hverdagen. Jeg er så sliten og utmattet.
Alt føles så tungt. Jeg er helt tappet for energi uten å gjøre noe som helst. Det føles ut som om energien min bare renner ut av meg. Jeg har prøvd å samle opp energi, men det går ikke. Først startet det med at jeg lå meg på sofaen med en gang jeg kom hjem fra skolen. Men nå er det på en helt annen måte. Jeg føler meg trist og slapp, lei meg og sint på samme tid. Kroppen min sier stopp nå, og det har den gjort lenge. Men jeg har ikke hørt på den. Jeg har så vondt i magen. Jeg har så vondt i magen nå. Ikke bare er du flink til å skrive, uttrykke deg og vise følelser i en alder av 14, men du har et så perspektiv over livet ditt, og en så voksen personlighet. Du har en sinnssyk selvinnsikt. Jeg er så imponert over deg. Jeg har så vondt i magen, fordi jeg kjenner meg igjen. I den jenta du er nå, da jeg var 14 år. Den følelsen av å bli mobba på denne måten, og det å ha den følelsen av at du skal virke så sterk, selv om kroppen din bare sier at nå er det nok. Her er det svik fra skole som trenger å kjenne elevene sine. Jeg vil veldig, veldig gjerne at du skriver en mail til meg. Jeg vil veldig gjerne snakke med deg. Hvis det er noe du ikke vil, så er det helt i orden. Men da vil jeg bare gi deg et tips. Og det er å, for det første nå, så har du klart å si det til meg. Noe jeg er utrolig stolt over. Tusen hjertelig takk for at du stoler på meg. Og du har kommet veldig mye lenger enn det du tror. For det å fortelle noen om dine dypeste hemmeligheter er veldig vanskelig. Men jeg vil så gjerne at du prøver å gi deg en sjanse å snakke med en helsesøster. Eller snakke med en voksen person som du tror kan hjelpe deg. Fordi det å snakke med noen ansikt til ansikt, det hjelper veldig mye mer enn hva man tror. Du er utrolig flink til å skrive, det må jeg bare si. Jeg er imponert, jeg er kraftig imponert. Jeg har så lyst til å bare gi deg verdens beste klem og la deg slappe av i armene mine. Fordi at det å være så ung og at kroppen din har sagt stopp en stund, det er veldig vondt. Du er definitivt en sterk kandidat hos oss løvetannbarn. Jeg kan med hånden på hjertet si at ting for deg fremover kanskje ikke blir smertefritt, og at opplevelser som dette kan fortsette å skje. Men du vil omsider møte mennesker som kommer til å snu livet ditt opp ned og gjøre det mye bedre. Men først og fremst så må du kunne klare å se deg selv i speil og være stolt av hvem du er og hvem du har blitt, til tross for ting som har skjedd i livet ditt. Jeg er uendelig stolt av deg. Selv om jeg ikke kjenner deg, så ser jeg hvem du er utifra hvordan du skriver, og jeg har lyst til å adoptere deg som barnet mitt. Du er bare 14 år, som du skriver. At folk forteller deg at du bare må glemme, det må du ikke gjøre. Prøv å bruke heller disse erfaringene om til noe positivt. Den omsorgsvikten som jeg ble utsatt for som barn har gjort at jeg klarer å gjøre en god jobb. Når jeg har jobbet i barnehage, jeg har brukt mine dårlige erfaringer til å se hva barn trenger. Og at du blir ofte sint og sur på pappaen din er noe du selv sier at du ikke forstår. Jeg forstår det kjempegodt. Man er et barn med utrolig mye ansvar og et hode som bare sier stopp. Det er jo ikke rart at man ikke klarer å ta seg sammen, og du trenger ikke ta deg sammen. Jeg vil ikke at du skal ta deg sammen. Det er viktig for deg å la tårene renne og kjenne på hvem du er. En god greie man kan gjøre for å på en måte føle seg litt i ett med jorda er å bare legge seg på gulvet. Prøv å kjenne tærne dine. Prøv å kjenne ryggraden mot gulvet. Prøv å kjenne hodeskallen mot gulvet. Puste lettet ut. Jeg lever. Du lever. Jeg heier så ekstremt mye på deg. Jeg håper at du har lyst til å sende meg en mail, fordi jeg vil veldig gjerne snakke med deg. Tusen hjertelig takk for at du skrev denne mailen til meg. Jeg heier på deg, og det vet jeg at alle som ser denne videoen også kommer til å gjøre. Yes! Tusen hjertelig takk igjen til alle som har sendt meg en mail. Gjerne kom med noen ord til de som er modige og sender disse mailene til meg i kommentarfeltet. Jeg er veldig sikker på at de som har sendt inn disse mailene leser kommentarfeltet, så det hadde nok vært veldig hyggelig. Jeg håper dere liker denne serien her, og jeg håper at den hjelper dere som føler dere truffet. Jeg gleder dere. Ta vare på dere selv. Spør hvordan folk egentlig har det. Og vær klar for et ærlig svar. Og vær klar for å høre at det kanskje ikke er greit. Vi har bare ett liv. Vi er nødt til å leve det så godt vi kan. Ting forandrer seg alltid. Ting vil ikke være sånn her for alltid. Love you.
Vi snakkes i neste video. Ha det!